Hei sann verden, og hjertelig velkommen til Kim og Christer spiller spill. Jeg er Kim. Og jeg er Christer. Ja, jeg tenkte jeg glemte navnet mitt. Ja, vi har på hans kjapt, nå spiller vi Little Big Planet igjen en tur, og vi skal ikke dø. Samme challenge som forrige gang. Hver gang vi dør, så restarter vi. Yes. Dagens tips, Christer. Husk å dra ned buksa før du pisser. Ja. Ellers så blir du våt. Nå begynner den der våt igjen. Fy faen. Det er ikke så lett å komme på noe sånn. Åh! Kake the door! Hvem er det skyter med? Er det en. Det var det. Faen, noe mye prating da. Ok. Forresten. Hvis ikke. Kim er den som står først der nå. Altså, jeg er den som driver bæsjkaker. Jeg er han som bæsjkaker, ja. Ja. Er det skaffer nå? Åh, jeg synes han, ja. Flink, du. Han er der, da. Må skyte på han, eller? Sånn. Nei, men. Helt ro. Jeg klarer ikke å komme over der. Eller merker du, så kluer jeg på noe annet vi starter å spille. Nå kluer jeg på foten. Hva faen, da? Oi! Jeg kom med faen i koping, da, jeg. Nå vil jeg prøve å skyte, kaka. Var det dumt? Du hadde ikke noen baktanke, i hvert fall, tror jeg. Nei. Smelte kaka. Smelte han da, eller? Ja, det gjør han. Det der var dritlurt, ja. Faen, så rassør. Du har gjort sånn at det er umulig å hoppe opp. Sånn. Skyt den. Åh, nice. Åh, best for deg. Ja, vi skal ikke dø. Jeg glemmer helt at vi ikke skal dø. Jeg vet ikke, så jeg liksom tar litt sjanser. Du må ikke høre deg, vet du. Hvorfor gjorde du det, da? Åja. Oi! Jeg holdt på å hoppe for tidlig. Fort gjort. Vi må konstere oss litt, tror jeg. Nei, ja. I forhold, nei vel. Nå har du sagt det. Hoppen her, ja. Bobbys skal... Åja! Åja, vi skal... Åja. Pass deg! Nå må du komme han nedover! Faen. Ja, Åh, kakenatoren. Nei, jeg fikk den ikke. Slutt å prate av din... Idiot, ja. Nei! Din idiot! Bla, bla, bla. Ja. Bla, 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 bla. Jo! Det skulle sies da, som jeg ikke fikk det til å sies da. Ja. Fordi du ville ha det med. Ja. At jeg kjeftet på en gammel dam på butikken i sted. Ja? Ok, fortell mer. Jo, fordi jeg var på butikken, og så lo Linnea, og så datteren min litt høyt. Og så kom hun bort, og så sa hun, det der er ikke noe morsomt, sa hun til meg. Og jeg bare, hæ? Hva er det du prater om? Og så begynte jeg å snakke om at jeg skreik, og så høyt sånn, og så tenkte jeg på seg, er du gæren, tenkte jeg. Oi. Og så begynte jeg liksom å skulle snakke om hvordan jeg skulle oppdra ungen min, da. Hæ, hun gjorde det? Ja. Faen! Og da sa jeg bare... Ikke jævla møkkakjæring, så jeg så bare ikke. Ja, du kan ta med alle gangene vi dør, liksom. Snakker du om sola? Snakker du om sola? Ja, vi tar en nytt brett ved. Ja. Da prøver vi neste brett. Jep. Jeg heter Kim. Skal ha det på nytt også. Nei. Nå er vi på et løpsk tog. Ja. Og nå, dette så vi klarer ut med å dø, for dette er et dritlett brett. Ja. Det går så bra, altså. Hvorfor gjorde jeg det der, da? Hva faen? Var ikke det jævlig dumt? Jo. Ok. Du! Jeg vil også være med opp. Du fucker opp, bare for deg selv. Hæ? Hallo. Hei, vær så god. Tusen takk. Ikke noe problem. Åh, skyld! Kom igjen! Vi tar den safe, vi krister. Nei, ja. Ikke fint. Det er bare hoppene her. Nei, det kunne jeg ikke. Hopp ned! Pass på skikke! Kan jeg ikke hoppene her, da? Godt spørsmål. Nei, men hoppene her, da. Sånn. Ja. Sånn. Som skal vi over. Skal vi ned her? Ja, vi tar oss på det sånn jeg vil. Det skulle vi. Det skulle vi, ja. Jeg tror vi skal heve rom på det der. Det skulle vi. Og så... Ja. Jeg vet ikke hvorfor jeg ble det her. Woo! Bubbles! Come on! Bubbles, wobbles. Tenk om vi klarer dette uten å må dø, da. Shhh!
Jeg kan bare kaste deg på den. Ja, det kan jeg gjøre. Helmen er sikkert rett utenfor toget. Det var dritgøy. Ja, det tenker jeg at du tenker, hæ? Kan jeg ta deg her? Oi. Pass på, her er sånne der ting. Vent da. Nei, ikke gjør noe bøll nå. Det puller aldri. Sånn. Sånn. Nei, men gå vekk da. Hvorfor dabba jeg der da? Dabba du? Ja. Ok, kom igjen. Vi skal klare dette. Hæ, hva faen? Nei. Hva faen? Hoi. Hva faen? Se, jeg er mye flinkere enn deg. Ja. Shhh. Det er ikke det, vet du. Jeg bare tror dette. Men faen, er du driv med nå? Er du driv med, Torleif? Kom igjen, hopp. Åh. Åja, nå kunne du heve meg nå, ja. Stemmer det? Ja. Heve deg denne gangen. Nei, jeg er plaget av papir! Bare heve en oppløringsmaskin. Skal jeg prøve dette her, da? Ja. Jeg er god. Yay. Nei, men faen. Nei, du døde igjen! Nå skal jeg prøve ikke dø her. Det skjer ikke. Det skjer. Du blir holdt i rumpa mi! Ok! Come on, jump! Nei, ikke gjør noe drit nå! Fy faen, det var skummelt. Yes, jeg klarte det! Nå tar du her ut den. Oi, fy faen, nå er vi gode. Hopper over her, ja. Ja, jeg venter det. Fy faen, nå går jeg her. Ja. Det er bare du, da. Wack, wack, tiggedøk, wack, wack, wack. Får du til å være med, altså? Nei. Tvist meg ned, råttent egg. Yes! Uh-oh. Nå kommer støvsugeren. Andre bæsjer. Shoo! Shoo! Hush, hush, står det bare der. Hva gjør vi nå, da? Skal vi gjøre sånn her? Spjom! Vi skal gjøre sånn, ja. Spjom! Spjom! Du får gjøre det, du. Ja. Jam! Get up and jam! Oi, jeg er god. Det er du faen meg. Å fy det. Jeg føler at en av oss kommer til å dø snart. Faen! Du er ikke alene, for å si sånn. Det er det hoppet der. Dritbra kast. Kom igjen og treffe noen griser. Yes! Ja! Jeg spryter han i ruten. Nei, ikke tull! Jeg tuller det aldri, jeg. Var det jeg som kom med dritbra kastet? Ok. Sånn. Ikke dø nok. Nei, faen! Yes, da prøver vi pip-pipen igjen. Husk å klappe pip-pipen for lykke da, Christer. Ja, stemmer det. Klappe pip-pip. Forresten, ja. Jeg er Kim. Ja. Når du klinger hjernen på det nå. Ja. De som ikke vet det, så hadde du dette brettet her på forrige Funky-fredag. Det hadde vi. Men da gikk det ikke så bra. Så vi er innstillt på at vi skal ta det denne gangen. Siden vi har gjort så bra på de andre bretta. Ja, det kommer til å gå dritbra. Men nei, du må stå på cirka andre streken her. Ja, stemmer det. Se på gutta. Se på... Hva faen, dette her? Dette burde vi klare nå. Vi er jo så drevne. Ja. Var dette lurt, eller? Pass deg! Ja, denne har vel ikke noe å si om du står her nede. Å nei. Jeg fikk ikke hjertet i rumpa. Ja. Du får ikke hjertet i halsen, du. Det går an på veien. Vi kom ikke lenger enn det her siste gang. Jo, ja. Vi var nede her et eller annet sted, tror jeg. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror vi døde her, ja. Faktisk. Ble det meg, ja? Hva er det der? Skjønte ingenting. Åja. Oi, da var det faen meg en fyr da der! Ja, du tok den! Det var en fyr på andre sted, og du tok han. Å, faen! Fy, ja! Fy faen, hvor god vi er nå, da! Det var ikke noe morsomt. Vi var helt roa. Det var litt skummelt. NEI, HVA SKJEDDE DER?! Jeg klør. Christer, kom og se hva du er her. Faen! Jeg liker ikke det stedet her. Hvorfor ikke det?
Nei, hvorfor blir ikke det? Nei! Døde du? Ja. Faen! Oi! Kom igjen! Opp, Christer. Ui! Nei, nei, nei! Det var dumt, Christer. Uff, jævla pipipi med tekoppen på huden. Du står ut med. Det er Kimi! Haaaaa! Da prøver vi nytt brett. Det gjør vi. Og da er det først, nei, siste, venter jeg. Ja, det er siste. Det er siste brettet, det skal være veldig vanskelig. Ja. Ja, jeg kaper du til jeg fikk an denne gripekrok-teknikken. Da kommer det å bli helt fucka da. Vi kommer til å fucke opp så jævlig for hverandre her. Ja. Shhh. Du må ikke ha trua på det, holdt jeg på å si. Jo. Trua på alt, ja. Ja, sant. Åh, åh. Er det da, jeg så på at man... Kom igjen, Kim! Du tror du cheer. Sånn. Fy faen, nå er vi gode. Ja, det er klart. Nå dør, nå kommer vi ikke til å dø. Eller ikke. Ok. Enda går først. Men for faen! Hvorfor i helvete gjorde du det? Hvorfor skjedde det der? Nå vil jeg prøve først, siden du bare dabber. Ja, ok. Du holder meg, da. Så jeg klarte uten å prøve en gang. Nice. Uten å prøve. Du bare sto der, så fikk du ut det. Ok. Ikke prøve på noe tull nå. Karambo! Sånn. Nå skal vi være ordentlig. Hva skjer nå, da? Nøkkel. Nøkkel. Hæ? Nå klør jeg nesa. Sånn. Nøkkel. Woo! Hva skal jeg nå? Klør du nesa. Skal blod over her. Ok, da blir det spennende. 1, 2 og 3. Kom igjen, øy! Å faen. Det gikk jo kjempebra. Sitt sånn klister inn til den hele driten, da. Ok. Faen. Å, her er sånn grønn guffe. Se. Ja, hvor må du komme da, for jeg dabber? Ja. For du dabber, det er jeg som dabber. Hvorfor er det? Oi, helvete! Det er livsfarlig! Det gikk bra. Ja. Åh! Det der var skummelt. Nå blir vi ned på den, da. Åh, dersken. Åh, jeg hater dette. Denne må vi få til å rulle fremover. Hvem skal gå av først, da? Du, tydeligvis, ikke få til å rulle fremover enda. Sånn, go! Faen, nå er vi ekstremt gode. Hva skjer nå, da? Dette kommer kort til å gå bra. Det gikk jo bra, det er det jeg sa. Det gjorde det. Ok. Nei, nei, nei! Kan jeg bare gå rundt sånn? Nei. Hva hopper først du da? Å fy faen, jeg er så klamme i hendene. Kan vi klare et brett? Ja. Jeg tror det kommer til å bli skvist. Spist da, hva da? Skvist! Åja. Da trodde jeg kom til å bli spist. Jeg håper med en gang, ja. Hvor skal jeg nå? Opp her til, Louis. Oi, oi, oi. Sånn. Ok. Det er alt for mye. Åh, mann! Hopp av! Åh, nei. Jeg skulle ønske vi kunne save. Det var bare nesten det. Åh, fy faen. Dette var så klart, mann. Åh, fy faen. Nei, hvorfor mye? Ha det! Åh, kan vi ikke bare klare et brett nå? Jo, vær så still. Uff. Ikke hold meg fast da. Jeg holder deg ikke fast. Han fyren min bare sikter på deg. Han gjør det auto. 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 Autofokus. Autofokus. Ja, shut up. Jeg driter i den. Ja, det tror jeg også. Åh.
Hopp først du da. Den var ganske enkel. Det er verste hin... Oi, dette her kommer til å... Oh yeah! Oh yeah! Fytt i helvete så god vi er nå. Du må ikke ta press på meg. Jeg er god på siste brett. Ja. Jeg henger her og venter, jeg. Gjør du det? Nei, jo! Oh! Ok, hva skjer her, da? Ok. Ah, så skal vi opp. Sånn. Sånn skal vi. Dette, oi, nå skal vi fly. Hvor enn da? Opp dit bare, ja. Jeg bare føler at det ser noe skummelt opp her. Nei, det gjorde det ikke. Ja, jeg jo driver og venter på det, at det plutselig må ha sånne refleksjonshenging eller noe sånt. Vent meg! Kom igjen! Refleksjonshenging. Ja, du skjønte hva jeg mente da. Jeg hørte at det hørte dumt ut. Du skjønte hva jeg mente. Jeg gjorde faktisk det. Ja. Nice. Nå må vi sånn være ferdig med. Ja, det er det jeg ikke kan. Ja! Ja! Bra jobba, vi klarte et brett. Ja. Woohoo! Da er det bare en ting å gjøre, og party! Ja, hvor er det bli da? Hvor er det bli igjen da? Der er det bli. Yeah, jeg er bli! Woohoo! Vi klarte et brett! Vil jo bare se ned. Ja, for du har hatt det. Ja, men da har vi klart et brett. Ja. Siste brett. Ja. Yes. Vi kan ja, av, er... avrøpe, vi kan avsløre at det faktisk nesten var første brett. Det vi kan det. Vi klarte det faktisk, da må jeg bare gratulere oss. Ja, gratulerer oss. Yes. Så takker vi til alle som følte med på den utrolige reisen gjennom Little Big Planet. Ja. Så takker vi for den gangen her. Yes. Ha det bra. Ha det. Nå kommer han nedover. Din idiot. Ja, men gå vekk da. Hvorfor tappet jeg der da? Hva faen? Vent, vent, masse kolder der. Du er kul. Bare sånn at det er ferdig med. Ja, så er det jeg ikke. Ja! Ja!